Generelt så ser det ut som du har forstått noe av bevegelsesmønstre i standard. Så dette var kjempebra. Vi skal til hver ting inne der som kunne vært klart bedre, men sånn totalinntrykket tror jeg ble bra. Passa dobbelen er basert på hovedsakelig Mars. Du tenker på Mars, du? Nå sprekker vi snart for Natasha. Nei. I fotballkulturen så er det en mobbe- og litt sånn hetsekultur, i positiv forstand, som jeg tar med meg inn her. Nå er det klikket for russeren. Når han gjør det for mye, så begynner jeg å være til dansingen hans. Kom igjen, nå skal du angripe meg. Come on, girl! Skal vi danse fast som damer? Det er en stille med en gang, vet du. Da er dansegulvet klart for Lars Bohinen og Alexandra Kakorina for deres Paso Doble. Hvordan var det å danse paso, Lars? Det var gøy på treninga, for ikke fullt så gøy når jeg tråkket feil hele halve sånn dansen. Nei, men det, nei, det må jeg ikke si noe om det. Thor? Norske fotballspillere, best uten ball. Du er jo også best uten partner. Når du danser alene, så synes jeg du har veldig god stil, fine shaper, veldig god rytme. Når Alexandra kommer for tett inntil deg, så mister du selvtilliten, det blir for trangt. Og da klarer du ikke helt å stokke beina, men det er også typisk for norske fotballspillere da. I avgjørende øyeblikk. Så det er litt on and off. Jeg må jo si at jeg er vel litt enig med Thor, men hva du gjør, du holder din karakter nesten gjennom hele, og det her funker dette sammenbitte ansiktet som du har. Veldig bra spilt. En stor applaus til Lars og Alexandra. Ja, se her altså. Lars får skryt for dansen. Han danser alene, og han kaster hatten, og han danser med kjappe trinn i denne pasoen, sammen med Alexandra. Og hvis du likte dette her, ja, da må du stemme på Lars og Alexandra, og det gjør du ved å bruke numrene som står på skjermen nå. Ja, ja, Lars. Forrige uke så danset du vals og klamret deg heftig og tett til Alexandra. Forståelig det. Nå ble det altså Paso Doble. Du var mye alene på gulvet. Likte du det? Ja, jeg har tydeligvis bedre å være alene enn henne. Ja, føler du at du fikk gjort mye bedre alene, eller? Nei, jeg gjorde forstått ikke det. Jeg synes at dette har jeg kunnet gjøre bedre. Og det har gjort bedre på alle treningene. Okay. Da skal vi gå fra bakrommet og over til indre bane og høre hva dommerkvartetten har å si der. Vær så god. Mine damer og herrer, Lucky Luke eller Morgan Kane, her er dommernes poeng. Trine Delikleve. 7. Thor Fløysvik. 6. Karianne Stensen Gulliksen. 7. Og Christer Tornell. 7. Takk for det. Lars og Alexandra fortsetter å sanke poeng, men de trenger også din stemme for å gå helt til topps i Skal vi danse. Så send tall.